Kan jeg fortælle dig en hemmelighed? Jeg altid syntes, at landet deres er vakkert og forstyrrende. Da kom jeg som barn, fortalte de meg historier om skapninger og monster i skogen. Mine egne barn er fortsatt i Tyskland. Jeg savner familien min så veldig. Så nå er jeg her igjen. På jakt etter de monstrene i skogen. For tre dager siden prøvde en liten britisk kommandotropp å utføre et raid ved hjelp av en tekniker her. Angrepet lyktes ikke. De ble drept, og vi fanget dem. Vi vet at noen er der ute. Bare fortell meg hvem det er. Det finnes utallige historier om skumle skapninger i de norske skoger, løytnant. Men det du burde bekymre deg for, det finnes ikke der ute. Du har ikke vært der så lenge, har du? Vet du hva ditt anlegget gjør? Hva det produserer? Jeg trenger ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det er flere soldater der ute. Altså, du vet ikke, eller du vil ikke vite. Jeg anbefaler dere å snakke med meg. Om ikke, blir du sendt til Tyskland. Og der kan utspørringen være mye mer ubehagelig. Vannet i dette anlegget er mye mer enn essensielt for krigsinnsatsen, løytnant. Folket ditt skaper et monster her i denne bygningen, fatter du? Ein Loch für jede Leiche. Hast du das auch gesehen? Worauf wartest du? Ja. Ich hab keine Angst. Thank you.
unser Vaterland! Verdammt! Einer ihrer Soldaten! Immer voran! Thank you.
verloren! Schreck! Ich hab ihn! Bald ist der Krieg bei euch vorbei! Ich hab einen Soldaten verloren! Er i feil etasje. Må være her i nærheten. Thank you.
Solveig? Mamma? Hva gjør du her? Fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Vi kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det er. Jeg og du med en nøtt og stopper det. Kom igjen. Følg meg. Hva har skjedd? Skadet i deg? Nei. Weber våger ikke. Jeg er for verdifull for han. Det kommer flere soldater. Jeg må unngå dem. De burde bare dra. Hvor skal vi? Vi må finne noe viktig. Følg meg. Vi kommer snart. Pass døra. Skynd deg! De er her. Skynd deg! Det kommer flere. Vi må dra. Nei, vi må finne ut hvor de oppbevarer. Hvorfor det? Dette er ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut. Du skjønner faktisk ikke. Vi må stoppe dem for å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg av på trollene her. Vi må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenpå. Ikke kast bort mer tid. Gå! Vi møtes på brua. Lastebile. Nå har sjansen. Bort! Før de kommer seg over bua. Vi følger etter dem. Dette er vår vei ut. Jeg får ikke styr! Hallo!
her! Du vil ikke være en del av dette løgnet. Stopp! Vær så snill! Senk våpnene! Og kommandoen! Og kommandoen! Solveig! Det er ingen kommando. Det er dotteren min. Meine Tochter! Lastebilerne. Ikke en dråpe. Forstår du? Danke, Soldat!